Det er nå det gjelder. Det er bare noen timer til valglokalene stenger. Og det er du som bestemmer hvilken retning Norge skal ta. Vil du at vi skal bruke de store pengene på å løse de store oppgavene innenfor skole, helse, velferd? Eller mener du at man skal bruke de på store kutt i skattene til de som har mest ifra før? Det er vår regjering som lanserte Kulturløftet. Det er vår regjering som har løftet kulturlivet i alle deler av landet. Hvis du mener at dette er oppgaver som er viktige også for fremtiden, da må du stemme på Arbeiderpartiet. Godt valg.